back when I didn't understand what all of it really means. Medieproduksjon, det var bare sånn et lite kick for å på en måte bare prøve seg ut med å jobbe med både film og foto og mer den kreative retningen. I dette bachelorprogrammet her så går det an å gå to veier. Du kan da enten velge medieproduksjon, eller du kan velge kommunikasjon og medier. Jeg valgte å ta medieproduksjon, for det virket som en mer praktisk anlagt studie. Du får tilgang til utrolig mye forskjellig utstyr. Både redigeringsrom, det er studio, og det er også flerkameraproduksjon som er tilgjengelig. Og så har de alt av lydutstyr, de har masse lysutstyr og kamera og sånne ting, så du får lært å bruke det. Sånn at når du kommer i arbeidslivet, så vet du litt hva du driver med. Det som jeg er veldig fornøyd med er at vi er en såpass liten klasse at de lærerne som vi har, de har et stort overskudd til å hjelpe oss. Jeg startet på bachelor i kommunikasjon og medier. Den linjen er litt mer teoretisk i motsetning til medieproduksjon. Jeg vil helt klart anbefale en bachelor i kommunikasjon og medier eller medieproduksjon. Med en kommunikasjonsbakgrunn så har du veldig mange bein å stå på. Du kan jobbe med kommunikasjon på sosiale medier, planlegge og gjennomføre prosjekter, skrive taler. Og de fleste store bedrifter har jo en form for kommunikasjonsavdeling, så det gjør jo at du har veldig mange muligheter.